for å ta rømlenene er nede, og at vinterskjermene er åpne. Du kan fremdeles bruke elektronisk utstyr i flymodus, mens det er med som PC har avslått og plassert i handbagasjen. Skulle en nødevakering opp, så er det viktig å ta av handbagasjemeldingen etter der sikkerhetskortet som ligger i stolen foran deg, legger merke til din neste utgang, og toalettene er nå avstengt. Please help us get ready for landing by making sure your hand luggage is stowed either in the overhead or in the seat in front of you. Your seat back is in an upright position, your tray table is folded away and your seatbelt is fastened. Please ensure that your armrest is lowered and your window blind is fully open. You may still use electronic devices with flight mode. Larger devices such as laptops must be switched off and stored in your hand luggage. In the event of an evacuation, you must leave all hand luggage behind. Please use the safety instruction card and remind yourself of your location of your nearest exit. The lavatories are now closed. Thank you.
bagasje. Ikke si å parkere for å skikke med 5-5 av Gjørstånda. Vær forsiktig når du åpner bagasje i land, og takk for å få med alle dine personlige hjem til land. Du kan jo bruke telefonen uten flymodus. Vi vil ikke ha trykking eller bruke elektroniske ting dette ikke er til land. Vær ned hele besetningen av takket for at du valgte å fly med Norwegian, og vi ønsker på snarlig hjemtid. Welcome to Bergen. Please remain seated with your seatbelt fastened. If you dial an emergency exit, clear from all hand baggage until aircraft has come to a complete stop. And the fastened seatbelt sign has been switched on. Be careful when opening the doors and remember to take all personal belongings with you. You may now use your electronic devices without a mic on. Please note that smoking and the use of electronic cigarettes is not permitted. On behalf of the entire crew, we thank you for flying with Norwegian, and we hope to see you on board again soon.